Jeg er alene, så bare gikk jeg rundt I byen og satt meg på en bar, og så begynner jeg. Fikk jeg noen venner fra Brasil og sånn. Det var kjempeoverreit. Og da, hvis du følger sendingen der, så kan du se at nå har Tuva Fellmann blitt byttet ut med skuespiller Tarjei Sandvik Moe. Velkommen! Takk. Jeg, nærmere mikrofonen, ja, mikrofonen Tarjei. Dette kan du vel. Jeg er så jeg er liksom, jeg har alltid vært fan. Men nå ser jeg på, du er aktuell med en ny serie som ligger på NRK.no som heter Skitten snø. Har dere sett den? Christian Mikkelsen og Anne Jord. Takk for sett den, men jeg gleder meg til å se. Ja, jeg har også gledet meg til å se. Ja, for jeg har sett den, og den er så bra. Takk. Og Tarjei, du er en, jeg skulle si, du er en psyko-stjerne, for du har jo en litt, du spiller jo en ganske psyko-fyr. Ja, han er ikke god. Nei, han er ikke god, men du er veldig flink. Takk. Dere har vi på en måte gjort unna, alder og sivil status, men Tarjei, gammel er du? 20. 20. Det måtte du tenke litt på. Og sivil status? Jeg har kjæreste, ja. Mm. Du har kjæreste? Ja. Er du forelsket? Ja. Er det ukomfortable spørsmål? Ja. Jeg vil ikke snakke så mye om det. Nei. Kjæreste holder I massevis. Det egentlig det folk vil vite, for da vet de hvem de får råd fra, og det det aller viktigste. Vi skal løse ikke dagens første problem. Vi vel kanskje oppe I liksom dagens 22. problem, men det blir ditt første, Tarjei. Ja. Men skal dere dele ut kopp etterpå og ramse opp alle? Det tror jeg ikke vi skal denne gangen faktisk. For da burde vi, da måtte vi begynt å dele ut kopp sånn cirka nå. Men før vi skal til ditt første problem, Tarjei, så skal vi høre en låt. Nå ikke Dr. Jones her, så det gjør jeg helt selv. Jeg skulle til å sette I gang en låt, og da prøver jeg denne spaken, så jeg sånn. Ja. Oi. Og det I Don't Knows med About You. Og vi skal være helt frem til 9 og løse dine problemer. Og alle, vi skal lese opp alle når vi skal dele et kopp, ja. Det skal vi vel ikke. lr@nrk.no er adressen. Yes, mann, jeg skal bare sjekke om mikrofonen på. Det var Otto Knows og About You I lørdagsrådet. Og her, jeg går rett på et problem her, hvor det står Hei, fine rådgivere. Jeg har nylig flyttet til samboerens hjemby for å leve med han. Det en mindre by, og jeg kjenner ikke noen her, bortsett fra hans venner og familie. Og det nettopp det som problemet mitt. Jeg kommer nok til å bli boende her I Jeg på 8. timen. I uoverskuelig fremtid, da han har forpliktelser her, og vi har det utrolig bra sammen. Han virkelig drømmemannen som jeg ser for meg en fremtid med, hus, hund og kanskje til og med barn med. Selv jeg I midten av 20-årene, nyutdannet og jobber I dag I et yrke som byr på turnus med lange dager og pendling, men også lengre perioder med fri. Så til problemet. Hvordan kan jeg skaffe meg venner I denne nye byen? Jeg har virkelig et behov for å få meg egne venner for ikke å være totalt avhengig av han og hans nettverk for å være sosial. Jeg jobber ikke her, så jeg kan ikke skaffe meg venner via jobb. Jeg trener på et treningssenter, men ser ikke helt for meg å gå bort til noen midt I en skott og spørre om de vil bli venner. Jeg anser meg selv som en oppegående sosial person som I utgangspunktet ikke har problemer med å bli kjent med nye mennesker, men jeg føler jeg rett og slett ikke har en arena som åpner for dette her. Håper dere kan gi meg noen gode tips, så jeg slipper å bli hun innpåslitende kjæresten som alltid henger på typen og hans planer. Med vennlig hilsen, venneløse Mari. Nei, det hørtes så veldig trist ut da. Jeg synes Mari hørtes ganske ressurssterk ut, ja. Men ja, hvordan får man seg nye venner? Hvordan får man seg nye venner da? Hvis du tar bort jobb, og så har du et treningssenter igjen. Ikke gå for treningssenteret. Ikke? Nei. Å nei? Det synes ikke jeg, eller jeg vet ikke. Jeg veldig sånn, når jeg trener så vil jeg ikke snakke, jeg vil ikke møte folk jeg kjenner fra før engang. Å nei. Jeg vil bare ha earphones I og være I min egen boble. Ja. Men mitt forslag til Mari jo, hun spør om, du må jo bare finne seg, altså, melde deg inn I ting da, eller det vil jeg jo fort. Altså, om, foreninger, eller hva? Foreninger. Jeg tenkte hovedsakelig på sånn, hvis man, kanskje hun har en hobby som det går an å, eller finne seg en ny hobby, altså, melde deg inn I et kor, eller melde deg inn I... Jeg tenkte kor, altså. Gjorde det? Ja, kor koselig. Kor.
Det finns kor överallt. Det finns kor överallt. Eller vad man driver med en grupp som driver med häckling eller om driver med fotboll eller något som är en gäng som mötes på jämnlig basis som har samma intressen men kanske olika jobb, olika ålder. Så vill man få sig vänner där och där är det ofta nu är det avslutning med koret eller med fotbollen eller med handbollen eller med strikkegängen. Eller med på malingskurset är det avslutning. Ja, det var mycket kurs från dig. Ja, men sånn som när jag började studera I Bergen så kände jag ju egentligen ingen ved universitetet, selv om jag kände många på andra studiesteder. Men så startade du en a cappella-gruppe? Så startade jag en a cappella-gruppe. Det är nog Norges största a cappella-gruppe. Vi heter Uten et band. Nej, jag kommer inte på något. Och lager musik med munnen. Ja. Det är det som är helt otroligt. Nej, men det att melde sig in steder och få ting att göra och lära nya ting och göra nya ting med andra folk, det är det bästa. Så får man felles referanser og til slutt så det typen som blir misunnelig på skal du på fotball igjen I dag? Kan vi være hjem nå? Det jo også heklegruppa, malegruppa, seilegruppa. Ja. Ja, jeg skjønner. Ja, foren, eller sånn hobbyting veldig... Det blir litt mer sånn organisk da, enn å gå bort til noen og skulle liksom sjekke opp en venn på et treningssenter. Det som fint med sånn som fotball at man sammen og gjør noe, så trenger man ikke å prate heller. Man bare... Ja. Ja. Men dette Mari, det ikke sikkert Mari keen på fotball. Nei, men kanskje Mari keen på håndball. Den må ikke være idrett heller. Altså, nei. Hvis du begynner å researche ting I byer. Men det jo masse, for eksempel arrangementer da, på Facebook. Sånn. Når vi bruker internett, som alle andre gjør, så det jo masse arrangementer som skjer kanskje I byen. Ja. Så det ting man kan bli med på. Absolutt. Og da du igjen den at du på et arrangement, og så kjenner du ingen, og så må du gå bort til noen. Ja, ta deg et glass ekstra vin før du går. Ja. Men et tips, jeg har en kompis som har reist mye og har reist mye alene og sånn, og han veldig flink til å gå bort og bare sette seg med en gjeng. Og da pleier han å si sånn, du, jeg alene her, går det greit om jeg sitter litt med dere? Ja, det tøft. Det tøft gjort det tøft, ja. Da, og det jo noen synes det tøft, og jeg ville synes at det var tøft selv, ja. Men kanskje det ikke så ille hvis man gjør det en gang. Nei, det ikke så verst. Jeg dro nylig alene til Amsterdam, Så kom jeg på at jeg hadde en kompis som bor der, da. Så etter en dag så begynte jeg å bo hos han. Men første dagen var jeg alene, så bare gikk jeg rundt I byen og satt meg på en bar, og så fikk jeg noen venner fra Brasil og sånn. Det var kjempeallreit. Skal dere brevveksle sånn etterpå? Ja, men det er jo egentlig bare å snakke med folk. Men tror du ikke det enklere I utlandet? Enn I Norge hvor vi ikke ser hverandre I øya på T-banen og så videre. Jeg tror at vi litt mer åpne for liksom Amsterdam og at noen kommer, en norsk fyr kommer og setter seg ned. Jeg tror det kan være litt vanskeligere da. Det jo bare en sånn dominoeffekt av at alle sånn. Det det. Så man kan jo prøve å snu på dominoeffekten. Kan man ikke bare gå liksom på matbutikken da, og så bare sånn dunke bort I noen, og så si sånn, oi, sorry, herregud, det var ikke meningen. Ja, og så går man liksom bare sånn, oi, hei. Du begynner å sjekke. Opp folk du, Annor, kan du ta singelkurven på butikken si sånn, hei, du har singelkurv du også men hun må jo passe seg for ikke bli sånn, jeg helt enig at at hvis vi skal snu dette litt sånn innadvente landet så må jo noen gå foran men må ikke bli hun som liksom jeg elsker brasiliansk kultur, kan vi ikke lage et opptog I den byen men la oss si at hun I en by hvor det ikke hun har søkt opp og kan gjerne bruke internett og finne liksom organisasjoner og klubber og grupper og sånn, men hva hvis det ikke noen som interesserer henne I kyrkesetterøra eller hvor enn hun har flyttet da kanskje ikke det et så stort sted heller så kan jo hun starte noe ja. Hun kan jo starte liksom kyrkesetterøra bakeklubb da Og så møtes de en gang I uka og baker en kake eller lærer hverandre nye ting eller kan du ta initiativ sånn sett også? Nå skal ikke jeg problematisere veldig, men det bare sånn jeg ser for meg sånn, hvis jeg skulle lage slutt da det kjempegodt forslag jeg lager en bakeklubb for kyrksetterøra ja. Og så blir det sånn ja, jeg melder meg på bakeklubb ja, det en sjanse å ta ja, og så du støkk med den bakeklubben for at du har allerede skrevet på den Facebook-siden at det sånn I et år så ser jeg for meg at hver tirsdag møtes vi hos meg, og så baker vi, og så du støkk med liksom, ja, Gerd på 58, eller, jeg vet ikke. Ja, jo. Nei, vet du hva? Da kan du sitte hjemme da, og bake kaker alene. Det er helt riktig, faktisk. Ja. Jeg må også si til Mari da, at du tenker, jeg skal ikke liksom pushe babyplanene her, men med en gang man får barn,
så dukker det opp noe ultrasosialt som heter... Ligg på deg venner da. Barselgruppe, og da har man en ting til felles, og det baby. Det ikke sikkert det ikke for venner. Å problematisere, men da føder du lille Gerd, og hun du støkt med i hvert fall 18 år. Det ikke sikkert det venner for livet, det jeg prøver å si, men man har en ting til felles, og det baby. Jo, men og så kan man plukke da, og så etter når barselgruppen ferdig, ja. Så kjenner man sånn, vi trenger ikke ha noe mer kontakt, men Hilde, hun og jeg, vi likte å bake, for vi starter en bakeklubb, og sånn. Men det klart, initier et eller annet da, et kor, eller meld deg på et kor, eller bakeklubb, og så kommer den barselgruppa, før eller siden. Jeg mener at barselgruppa helt... Hun sa jo også at hun vurderte hun, gjorde hun ikke? Jeg føler det så mange som blir venner gjennom å ha hun. Hun så for seg hun også, ja. Ja. Ja, skjønner du? Jeg bare kaster ut, ja. Det er veldig bra, for da vi i gang. Jøss, det var fin pels på din hund. Hva slags ras det? Jøss, det var fin pels på min hund. Takk, vil du være med hjem til meg i morgen kveld? Hva sa du? Jeg hører deg ikke, du for langt unna. Så løper han med den Granda Noana gårde da, for det den gærne damma i parken. Fort du får kompliment på hunden, så det bare... Nei, men nå, vet du hva? Nå har vi gitt så mange utrolig gode forslag. Ja. Du skremte, du ødela dine, du ødela mine, men egentlig synes jeg at alt var veldig fint. Ja.